Og Vegard rykker, Vegard rykker. Men svensken parkerer fullstendig. Og se på Vegard, han har fått 2 meter. Har 3 meter og 4 meter. Heia Norge, vi tar gull, seieren er vår. Heia Norge, tra la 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 la. Heia Norge, vi har vinn I seieren er vår. Ja, vi elsker, synger vi I kor. Vi husker dem alle ifra Albertville. Vi visste hele verden hva som skulle til. Finken og Mopp, Norges alpinhest. Med Dæhlie og Ulvang, de skaffet oss suksess. Heia Norge, vi tar gull, seieren er vår. Heia Norge, la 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 la. Heia Norge, vi har vinn I seieren er vår. Ja, vi elsker, synger vi I kor. Fra skisportens vugge I Morgedal, Sondre satte sporet, ble alles ideal. VM I Falun, vi blir best av all. Der skal vi danse samba når våre går I mål. Heia Norge, vi tar gull, seieren vår. Heia Norge, tra la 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 la. Heia Norge, vi har vinn I seieren vår. La oss høre jubelen ifra store slå. OL 94 skal bli vår seiersfest. Der skal vi danse samba på ski og være best. Da har vi fått en et telegram her, Kjell Kristian. Tenkte jeg ikke. Hør på denne. Denne sesongen blir spennende og lang for alle som leser Verdens Gang. Avisen som føler hoppsporten på puls. Les hva de skriver, Tobla Truls. Nå sitter ved stilen, selv finnen blir liten. Hjertelig hilsen fra hoppeliten. Uff. Kjøp Swix når tiden og kvaliteten avgjørende. Thank you.
vet du egentlig hva som ligger bak suksessen til Bjørn Dæhlie, Vegard Finken og alle de andre norske gullvinnerne? Det vet jo alle. Trening, riktig utstyr, smøring. Nei, det er noe helt spesielt. Det er fem om dagen. Fem hva da for noe om dagen? Hva for noe tull du har funnet på nå? Nei, dette ikke tull. Flere bør det gjøre som de norske vinteridrettsutøverne. Fem om dagen. Nei, kom ned på jorda og fortell hva dette for noe. Kort og godt. Spis frukt og grønt minst fem ganger om dagen. Må innrømme at jeg har blitt hektet på oppfordringen fra Obama. Nå må jeg ha tørnet fra Kjell Kristian. Nei, nei, nei. Det er aldri for sent å komme på bedre tanker, Karlsen. Det vet du godt. Du som har barn og alt mulig bør du kanskje tenke litt sunt og litt godt. Nå må du skjerpe deg, Rike. Ja, det er nettopp det jeg har gjort. Kroppen min er glad. Det ser du vel. Hvordan er det med din kropp, forresten? Ja, de andre blir i hvert fall glad å se på den. Takk, jeg har det egentlig bra, jeg. Hvis også du går over til fem om dagen, får vi kanskje litt bedre plass i kommentatorboksen under OL på Lillehammer. Noe å tenke på det, ikke sant, Karlsen? Fem om dagen gjør kroppen glad. Ja, vi midtveis på den andre etappen i den ulidelig spennende OL-stafetten her i Lesesi, og det Vegard Ulvang foran Harry Kjervesnemi og Christa Maybeck. Og jeg lurer på om Vegard har tenkt å sette inn kjempekreftene sine nå. Ja, Vegard har nok dratt ganske knallhardt første halvetappen, og jeg tipper at nå i den harde utgangen ut fra stadion så vil nok kanskje de andre få noen problemer. Og nå skal vi se. Ja, her går Vegard ut mellom sporene. Og Vegard rykker, men svensken parkerer fullstendig. Og se på Vegard, han har fått 2 meter, har 3 meter og 4 meter. Og det Christer Maybeck som har fått nok, ser ut til. Svensken helt stiv, men Kjervesnemi han følger, og Vegard kliver noe kolossalt der opp fra stadion. Og se på de kreftene til Vegard, han drar ifra og drar ifra. Og det ingen som helst grunn til å tro at Vegard Ulvang har feilberegnet sine krefter. Jeg tror at han nok vet godt hva han gjør, og Vegard bare sier. Heiler ifra, og Maybeck helt slutt. Ja, kom igjen, Vegard! Magno Glassverk AS en av landets ledende leverandører av krystallpremier til idrettsarrangement. Hos Magno Glassverk kan man selvfølgelig få både sandblåste emblemer og foretatt gravering. Når det skal anskaffes premier til ulike typer idrettsstevner, kontakt alltid Magno og be om tilbud. 066 37 133. Magno Glassverk har nærmere 100 års erfaring med håndlagde krystallpremier. Det tradisjon over premiene fra Magno. Jeg husker vinteren 52. Vi fikk gull i kombiné. Simon Slottvik var vår mann. Hans store drøm ble virkelighet i Skvåvalle 1960. Stilte Håkon Husven opp, og da han passerte mål gikk det norske flagg til topp. De ble våre store stjerner. Vi står malt med gullbokstaver over hele himmelen. Vi ble våre store stjerner der de satte sine spor. Vandrer nye små talenter i OL-byen der de bor. 1964, da Alf Gjestvang tok sitt sølv. Eri Varmon han følte opp. Vi kan minnes Bjørnsens brøl i Sarajevo 84. Slo vi knockout på Sovjet, der Fritt Pettersen var med. Hun tok gull i skistafett. De ble våre store stjerner. Vi skal aldri glemme dem. De står malt med gullbokstaver. Stjerner der de
vente. I OL-byen der vi bor. Vi ble våre store stjerner. Vi skal aldri glemme dem. For de står malt med gullbokstaver over hele himmelen. Atomic verdens nest største skifabrikk og lager kvalitetsski for alle brukergrupper og ferdighetsnivåer. Atomics kvalitet og produktutvikling kommer klart til syne ved valg av ski blant verdensstjernen. Det således ingen tilfeldighet at Atomic vant gull i både alpint, langrenn og hopp under OL i Albertville. I tillegg Atomic det mest vinnende skimerket i den alpine verdenscupen. Så for deg som krever litt mer av dine ski, bør Atomic være et naturlig valg. Down. You've been running all over town now.
Energy sjokolade med god samvittighet. New Energy inneholder halvparten så mye fett som vanlig sjokolade, uten at dette har gått ut over den gode sjokoladesmaken. New Energy har også en annen fordel. New Energy har nesten dobbelt så høyt energiinnhold fra karbohydrater som vanlig sjokolade, og derfor meget godt egnet til å tilføre kroppen ny energi før, under og etter mosjon, trening eller konkurranse. Prøv New Energy fra Nidar Bergene neste gang du har lyst på en god sjokolade. New Energy. Sjokolade med god samvittighet. Ja da, der kommer han. Vår norsk olympiske mester I Super-G, Kjetil André Aamodt. Og han var helt suveren. Han vant med 73 hundredeler til Mark Girardelli. Og Girardelli har jo vunnet verdenscupen flere ganger og skulle være eksperten nettopp I Super-G. Men det holdt ikke mot Aamodt. Og på tredje plass da, en lykkelig Jan Einar Thorsen fra Voss og Norge. Han var bare 600 deler bak sølvmedaljen til Girardelli. Og her står han da med sitt synlige bevis på at jeg olympisk mester 1992, Kjetil André Aamodt. Gullvinner I Super-G. Og da det vel bare å la strofene slippe løs.
Cupid, you're a real mean guy. Stupid, I like to flip your wings so you can fly. Stupid, I'm in love and it's a crying shame. Stupid, and I know that you're the one to blame. Stupid, hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Stupid, I can't do my homework and I can't think straight. Stupid, I need him every morning but a half past eight. Stupid, stop picking on me. You mix me up for good right from the very start. Hey, go play Robin Hood with somebody else's heart. You got me jumping like a crazy clown, and I don't picture what you're putting down. Since I kissed his loving lips so wide, the thing that bothers me is that I like it fine. Hey, Cupid, stop picking on me. You got me jumping like a crazy clown, and I don't picture what you're putting down. Since I kissed his loving lips so wide, the thing that bothers me is that I like it fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Stop picking on me. Da Vegard meldt på Gratishaugen. Og der kommer han. Se hvordan han husker fra side til side. Ja, kan du huske Albertville? Da husket Vegard. Se hvordan han går her. Ja, hvem husker ikke Albertville? Langrennsgutta tok jo samtlige OL-gull, og ikke en svenske var å se. Og det må kalles maksuttelling, ja. Men se på Vegard nå da. Han strutter jo av energi. Hvor henter han kreftene fra? Hemmeligheten, Karlsen, er at sportstrikken deres hjelper dem til å ta ut makseffekt helt til mål. Den sportstrikken må da være unik. Yes, Karlsen. Den er unik. Max Kjell Kristian. Bra, Karlsen. Max sportstrikk er unik. Vi stille opp i grunnen. Der venter alle spent. Vi sitter foran TV-en når bølgøppen blir sendt. Og ventningene stiger når gledet roper ut. Og så er det da klart for Atle Skårdal, Telemarks egen virkelige supergutt. Ja, Atle ifra Lunde, han kjører fort på ski. Ja, ikke siden Håker, har gledes kunnet si. Mine damer og herrer, vi har en mann på seiersball. Å, du store min Atle, Atle Skårdal, gutten min. Ja, Atle Skårdal. Norge, et fantom på ski, med herlig kling, en fjellmarkut, med stål i ben og armen. Ja, han Atle, han har kommet for å bli. I Schweiz og Østerrike, i Kitz og Val d'Isère, lurer hele verden på hvem han Atle er. Ja, Solbryggen og Helmut, nå må dere se opp. Når Max han smører skia, ja, da går det på. Og leder, leder. Ja, tenke seg en nordmann som klatrer helt i topp. På Kitzbühels jubileum, da stedet var i sjokk. Men alle gratulerte, de bjella og de sang. Atle, ein grosser junge Mann, gjeld og i tid. Ja, Atle Skårdal ifra Norge, et fantom på ski, med herlig kling, en tema.
Store går dette bra da for Atle Stordal. Fra Lunde og fra Telemark og fra Norge. Ja, Atle Stordal i fra Norge. Et fantom på ski med herlig frihet til marsken. Med stål i ben og armen. Ja, han Atle, han har kommet for å bli. Ja, han Atle, han har kommet for å bli. Vitals grønne linje, vær så god. Hallo? Hallo, ja. Hvem det som ringer? Karianne. Hei, Karianne. Hva vil du da? Har dere sånn ny barnesikring? Barnekaskoforsikring? Ja da, det har vi. Og som alle barna i Sverige har, men ingen norske barn? Ja da, det det vi i Vital som har. Men kanskje jeg kunne få snakke med mamma? Så som eller? Veldig billig? Bare 1,70 kr om dagen, ja. Har pappa ringt? Det vet jeg ikke. Hva heter pappaen din da? Henning Karlsbardal, Solbergstien 8B. Har han ikke ringt altså? Vent litt, så skal jeg se. Jo da, pappa har ringt om Vitals barnekasko. Det var fint, jeg skulle bare sjekke. Ha det. Ha det. Vital barnekaskoforsikring. For 1,70 om dagen kan du sikre dine barn økonomisk trygghet om de rammes av ulykker eller alvorlig sykdom. Vital barnekasko dekker mye mer enn en vanlig ulykkesforsikring. Ring Vitals grønne linje 050-303-08 nå, så får du vite mer. Vital barnekasko 050-303-08. Og da står Finn Christian Jager der klar. Han har altså alle tiders mulighet til å bli olympisk mester her i slalom. Men hvilket nervepress, og der han i gang. Skal vi se på bevegelsen hans? Jo da, det går relativt rolig og rytmisk nedover. Spørsmålet har han tenkt å seife, eller har han tenkt å kjøre som vanlig? Det virker her som han litt grann reservert i de første svingene. Kommer inn i en pen rytme, det glir pent unna. Den svingen gikk nydelig, myk og fin i knærne. Og så kommer han da inn i bratthenge. Og her kommer Jagge til mellomtid. Jo da, han har det inn god margin. Han ledet altså med hele 1,58 på tomba. Han taper til tomba. Men Finn Christian Jagge med fin flyt i løpet. Og så ned i lette partiet av løypa. Og gjør du ikke noe feil nå, så er du olympisk mester om noen ganske få sekunder. Her kommer Finken Jagge. Fenomenalt kjørt, han har bestått prøven. Du kan ikke falle nå, nei da. Og det går i mål, og er olympisk mester der! Oppkanten nærmer seg, jeg satser. Så alt borte. Flommelyset ble slått av, og min første tanke nå har jeg gjort det. Stiv av skrekk, min strake kropp skriker et stille stopp. Jeg skulle aldri begynt med hopp, men stav sprang, og jeg som ikke torde. Her er så mørkt som i en grav, og alt jeg ser er byen i det fjerne. Er det noen der i kveld som har det leit, så bytter jeg gjerne. Og selv er jeg på full fart ned, en hopper er jo ofte det. Men som regel kan en hopper se, og alt jeg ser er en og annen stjerne. Vår tanke går i kveld til dem som mistet lyset midt i. Sats øyeblikket for dem som synes alt gikk skitt i 90, i 90, i 90. Nedersbakken. Jeg kjenner luften mot mitt ansikt strømme. Men ingen ser mitt hopp i kveld, så jeg hopper bakken ned i drømmen. I kveld så er jeg mesteren. Weiss, blå, blått, så myke, men ikke siste mann i treningsrenn. Hvor fatteren kom og ble satt til å dømme. Thank you.
vinner. På hoppkanten så satser han, en redd ung mann og ingen typisk vinner. Ingen har han siden sett, han forsvant i svever rett og slett. Så faren hans fikk endelig rett at nordmenn hopper lenger enn finner. Vår tanke går i kveld til den som mistet lyset midt i. Sats øyeblikket for dem som synes alt gikk skitt i. I 90 meters bakken. Royce alpinhansker er ledende i verden. Royce er på hendene til de beste alpinistene, foruten at også fotballkeepere verden over bruker Royce. Hete rykter fra alpinistenes treningsleirer sier det går raskest med nettopp Royce. Neste gang du skal kjøpe hansker, bør også du velge Royce. Royce vil dominere på Lillehammer i 1994. Kun olympisk gull er godt nok for Royce-hanskene. Høyfjellshotell og hytter. Golå med skiterreng utenfor døren i 1000 meters høyde. Snøsikkert, treningsriktig terreng med 200 kilometer dobbeltsporede langrennsløyper. Alpinanlegg med 30 kilometer bakker og heiser i system.
skiing, opp- og neddalsidene, lysløype med sløyfer på 3 og 5 kilometer. Et intimt og hyggelig hotell med trimrom, massasjerom, bastuer, helårs oppvarmet utendørsbasseng og fremfor alt Høyfjellets beste kjøkken. For kurs, seminar eller lignende for ca. 40-80 personer disponeres hele hotellet. Komfortable, velutstyrte hytter for inntil 8 personer. Hyttene som har 4 soverom har egen bastu, oppvaskmaskin, mikroovn, TV, telefon med mer. Beliggenhet rett ved hotellet, midt i Peer Gynt skiarena og med en fantastisk utsikt mot Jotunheim. Tida går så fort, årene glir bort. Visa di skrevet på papiret. Jeg sender deg noen ord fra byen her jeg bor. Snart så det OL 94. Send en hilsen fra meg, lille Hammer. Det vinterkveld i byen vår. Her jeg rusler sakte ned mot Bergsenghjørnet og stanser der hvor Ludvig Riise står. Send en hilsen fra meg, lille Hammer. Fra Storgata en vakker vinterdag. Si jeg gleder meg til dagene som kommer. Fortell dem at jeg har det riktig bra. Vinteren lang, livet går sin gang. Bjørkeveden varmer i stua. Det blåser og det snør utenfor vår dør. Jeg hudrer litt og trekker på meg lua. Send en hilsen fra oss i lille Hammer. Det vinter over byen vår. Her jeg glir ned over Birkebeinerløypa og ser snøkrystaller blinke der jeg går. Venter på det toget du med. Jeg og snømannen, vi ønsker deg velkommen. Vi møtes under vinterlekene. Send en hilsen fra oss i lille Hammer. Det vinter over byen vår. Her jeg glir ned over Birkebeiner. Kristaller blinker der jeg går. Send en hilsen fra oss i lille Hammer. Jeg venter på det toget du med. Jeg snømannen, vi ønsker deg velkommen. Vi møtes under vinterlekene. Forma-konsernet alpinjentenes hovedsponsor. Forma markedsfører sterke merkevarer i dagligvarehandelen som har tradisjoner på norske bord. Flere av Formas anerkjente merker markedsledere i sine produktgrupper. Mills Formas største varemerke, innarbeidet gjennom mer enn 40 år i bransjen. Delikat markedsleder for både salater, sillesorter og ferske posteier. Mills og Delikat har gitt de norske alpinjentene et nytt felles motto. Norsk i toppen.